Jeg gratulerer med en fin bok. Det er jo annerledes journalistikk enn det vi er kjent med i Norge, så faren for sånne ja, alternative aviser eller undergrunnsaviser eller hva man vil kalle det, er jo at det er moro så lenge det pågår, og når det er ikke pågår lenger, så vil det sakte men sikkert bare glemmes. Men når denne boka nå foreligger, så kan de anstendigvis ikke helt glemme den. Og det er der aviser har jo mange virkealdre. Det er når avisen kommer ut og like etterpå. Men så er det i det lange perspektivet. Og da gjelder det at avisen skal være tilgjengelig. Og ikke bare digitalt, men som virkelig trykksak. Så det der står seg lenge.